Pengene gitt fra det norske folk omsettes i direkte linje til hjelpen som vi ser her. Utdeling av mat, vaksiner, konkret helsehjelp, vann til overlevelse som et ledd i det koordinerte arbeidet som Internasjonale Røde Kors gjør, og hvor Røde Halvmåne de som gjør selve forskjellen på bakken. Fordi det her de bor, det her de det er mennesker som møter mennesker. Thank you.